Hjertelig velkommen til Energimessen 2019. Dette her er en stor dag for alle utstillerne, for skolen, for kommunen, for næringslivet og for fremtiden. Jeg har fått et veldig, veldig bra inntrykk av Energimessen. Veldig gøy. Veldig mange hyggelige folk og hyggelige mennesker jeg har møtt. Det er bare fantastisk å se alle sine prosjekt og hva folk har fått til. Det er en veldig, veldig bra mulighet for folk å utvikle seg selv og vise hva de har gjort. Da. Det er jo viktig for barn og unge å på en måte få utvikle hjernen sin, tenke og bygge ting som er viktig for fremtiden. Da. Det er absolutt at noen av disse ideene kan bli en stor ting for fremtiden. Har dere en idé, så kom på Energimessen. Kom med noe som er veldig bra for miljøet. For det er miljøet som tar mest skade nå. For når vi blir mer og mer folk, så finn noe som kan hjelpe folket. Det er nesten ikke til å fatte og begripe at det er mulig å få til det som er fått til. Gi en god applaus til Hjelteryggen skole, 7. trinn. Tranevågen, 10A, 10C. Sunn ungdomsskole med teknologi som valgfag. Kan dere komme frem?